Velkommen til episode 141 av Vikingpodden. Jeg heter Alexander, og I dag skal vi snakke om uavgjort-kampen mot Tromsø. Datoen 18. september 2022. Og så skal vi også ha en liten bolk om Vikingpodden sin fantasy-liga, som endorsed av Viking FK offisielt. Så det vi veldig glad for. Med meg I dag, Lars Læren fra Madla. Velkommen. Takk for det, Alexander. Og mannen som burde få alle hobbypodcastere til å skjelve med ærefrykt. Han trekker trådene I Rogalands største og mest populære podcastjournalist I Aftenbladet, Leif Tore Lindø. Velkommen. Tusen takk. Og det selvfølgelig jeg som skjelver I buksen her, for at nå jeg liksom... Dette en tredjedivisjonsspiller som liksom oppe på besøk I eliten, så... Hvis det noen som nervøs her I dag, så det moi. Det var jo hyggelig å høre. Vi hadde jo håpet at du skulle bære det litt, også, på grunn av min nervøsitet, men det får jo... Ja, ja jeg skal prøve å gjøre mitt beste, altså, men jeg tror nok... Jeg påstår jo at det fotball jeg egentlig greier på. Altså, jeg kan jo snakke på inn- og utpust om hva som helst. Så I svage øyeblikk sier jeg, men det fotball jeg egentlig greier på. Og så hører jeg jo på folk som egentlig har greier på det, så tenker jeg, ja... Kanskje ikke, men jeg skal gjøre mitt. Vi har troen, og nå har jo du fått sett denne kampen. Det ble rett fra bursdag, og så du kamp, var det sånn? Ja, jeg gjorde en fryktelig prioritering I dag, nemlig, og det at kona fyller året. Og jeg vet jo at det ikke god nok grunn til ikke gå, ikke være på stadion, sant? Men så det løye med at hvis du kan ha kona og så vare en stund, så må du liksom være hjemme når vi har bursdag og sånne ting. Så jeg måtte rett og slett være hjemme, gjennomføre bursdag, og så fikk jeg sitt kampen på TV da, men jeg liker jo best å være på stadion, jeg. For meg handler liksom fotball om sånn følelse, og liksom, jeg vil sitte og se greiene, jeg vil sitte og fryse, jeg vil sitte og bli varme, jeg vil reise meg opp og nesten klemme han kompisen som sitter på siden, jeg driver ikke å klemme folk, men altså, hvis vi så overtidsskåring for eksempel, da kan jeg begynne å klemme kamerater, det liksom, fotball for meg handler mest om de greiene der, så jeg liker best å være på stadion, men I dag ble det TV. Men de neste 51 ukene, da har Kåne og de ikke bursdag, så da det har ikke, da det ingen unnskyldning selvfølgelig. Ja. Ja. Men du, Leif Tore, du jo et kjent navn for mange som ja, leser Stavanger Aftenblad, følger Viking, hører på Aftenbladet og så videre. Men ikke sikkert alle vet hva din story med Viking liksom. Hvorfor sitter du her I mørkeblå drakt? Ja, altså, vi er jo alle sånn geografisk belastet liksom, med et eller annet lag. Men jeg husker veldig godt hva det var som gjorde at jeg liksom, første gang fikk denne følelsen for Viking. Det var altså en av mine beste kamerater på barneskolen. Han heter Thomas Hegre. Det sønnen til Kurt Hegre, som keepertrener I Viking. De bodde på Hommersåg. Og Kurt Hegre var jo, altså det var ikke bare viking, men det var landslag, altså han var en størrelse, sant? Det skal ikke mye til for å bli en størrelse på ham også, men Kurt Hegre var jo en sånn fotballmessig. Så jeg fikk lov å være med, ikke bare på kamp, men på trening med viking, så vi fikk lov å stå liksom på siden, sende bort noen baller, være med og rydde litt, så fikk vi være med inn I garderoben, sånn tidlig 90-tall. Jeg har liksom stått der mens Gunnar Åse og Yngve Bø flekker shortsen og med sjokk og vantro liksom sitt, ja, vi fikk liksom, det var ikke det å se Gunnar Åse nagen som gjorde at jeg ble vikingfan, men det der å få oppleve det fra den siden der, da ble vi sånn diehard, og da begynte vi liksom å sykle fra Hommersåg til Stavanger for å gå på kamp og sånn. Det er jo drøyt langt, I hvert fall når du barn. Jo, altså, jo, men sant, da har du sett Gunnar Åse naken en gang, så da du liksom fanget I det der vikinget. Men nei, altså, det var da vi begynte sånn, gamle stadion, og folk måtte trekke alle sammen fordi at flere ville inn. Og det var denne tiden der du sånn 9, 10, 11 år, og de tingene som setter seg da, de setter seg hardt, sant? Da blir du ganske sånn diehard. Så da begynte jo liksom, ja... karrieren som sånn hard vikingsupporter, og det har jo vært en blanding av litt sånn nedturer og kjempeskuffelser. en annen win da, men det var der det begynte, og sånn det enda. Var du der på sidelinjen I 91 da? Altså, ja, det var jeg. Ja, og da hadde du begynt å gå på trening med Kurt Hegre også? Ja, da hadde jeg begynt å gå på trening. Ja da, så jeg kom jo inn, altså begynte jo dette liksom, I en sånn gode tid, Og så trodde jeg jo det skulle være sånn inn I evigheten, sant? Vi skulle vinne alt. Jeg var helt sikker på at Viking var liksom verdens beste lag. Altså kom til å bli verdens beste lag. Så ble det jo ikke helt sånn. Det går, I siden har det jo liksom gått 10 år mellom hver gang det har vært en skikkelig drøyler da. Men
Ja, og være fotballsupporter handler jo først og fremst om å ha det vondt. Og så får du ta de seirene du får. Ja, som du sier også, det er litt sånn geografisk betinget, og noen ting kan man ikke velge vekk, og jeg bare må ha det, jeg også. Jeg kjenner jo det, selv om det er mye vondt. Så. Og 9 av 10 dager så ønsker jeg jo at jeg kunne slippe, fordi at det er så mye smerte knyttet til det. Men det der med å gå på stadion, for eksempel, det er jo en sånn smertefull opplevelse. Altså, du har vondt før, og du har ofte vondt mens det foregår, og i mange tilfeller så har du litt vondt etterpå også. Så hvorfor må vi holde på med dette? Det er jo helt... Vi burde jo gjort noe annet med tiden vår, men her sitter vi. Det gjør vi absolutt. Og vi skal jo snakke mye om kampen i dag, og vi pleier å starte med å snakke om Viking sin inngang til kampen. Og ja, jeg tror jeg kan snakke for oss alle når jeg sier at det har vært, jeg vil kalle det vingling, men vi kan i hvert fall være enige om at det har vært mye rullering og mye endringer i det siste. Men i dag så får vi Viking i en 3-5-2, og Lars, du kan få si først. Hva synes du om måten Viking angriper denne kampen på? Jo, det er jo alltid litt sånn spenning. I kommer de 4-3-3, 3-5-2, og så legger de ut laget, og så vet du fortsatt ikke helt hva de kommer med. Og denne uka har vært litt sånn, altså det har jo vært det der møte med trenerne, og de vil prøve å gjenvinne supporterne, og feltet omobilisert og sånn. Så vi håpet jo kanskje mange av oss på en 4-3-3 og storm ut fra start. Men samtidig så er Tromsø et 3-5-2-lag, og det har vi snakket litt om før, at 3-5-2 er en vanskelig formasjon når du spiller 4-3-3 og bryter ned. Så det var ikke sånn veldig overraskende, litt overraskende at Svensen kanskje var vraka etter å ha kommet inn og skårt, men ja. Litt som forventet fra din side. Hva tenker du, Leif Tore, og hvordan ser du det? Sett i lys av disse her signeringene vi har gjort og sånn den siste tiden. Jeg kan jo begynne med å si at jeg hater 3-5-2. Eller jeg hater Viking i 3-5-2, fordi at det er en sånn, altså det er veldig mange måter å spille 3-5-2 på. Og Vikings sin er jo som regel å spille 5-3-2, sant? Det er en defensive, og du vet at det handler om sånn sikre seg og liksom trygt og sånt, ikke gå opp noen sånn smeller. Så hver gang jeg ser 3-5-2, kanskje bortsett fra sånn Europa, eller når vi spiller mot Bodø Glimt i sånn superform eller sånne ting, så hater jeg 3-5-2. Kan jeg ikke fordra 3-5-2? Jeg synes ikke vi har ikke wingbacker til det, for eksempel. Jeg liker ikke det. Jeg tror Cabran og altså alle de der som blir satt i den der oppgaven, jeg tror ikke det var det de ble signert for. Jeg synes de funker sånn halvgodt. Og så skjønner jeg jo hvorfor de gjør det, men jeg hater 3-5-2. Men du sier at Kevin Cabran ikke ble signert som wingback. Altså, hva? Ja, dristig, for å si. Ja, det er dristig, ikke sant? Ja, det er en skikkelig brandfakkel. Nei, men... Han er jo best som wingback likevel, da. Ja, men der er jo Lister litt sånn på en litt sånn teide plass, da. For han burde jo vært bedre enn han er, synes jeg. Men jeg liker rett og slett ikke Viking i 3-5-2. Jeg synes også det der med bytta frem og tilbake, så jeg skjønner jo at det skal vurderes fra kamp til kamp og sånn. Men jeg savner jo et system og sånn Viking, sånn spiller med, og så bond gass. Jeg tror også det er lettere kanskje å gjøre de der spillerskiftene inn og ut når det er sånn tydelige roller og sånn. Og særlig, jeg synes det er litt sånn symptomatisk at når vi ser hvem som skal spille, så er det fremdeles ikke, vet vi fremdeles ikke, er det 3-5-2, er det 4-3-3 og sånn? Og det sier noe om at det greiene har ikke satt seg skikkelig. Så kommer det jo for så vidt greit ut i dag da, men... Ja, nei, jeg er jo enig, det har vi jo snakket mye om før også, at for mange ting, altså i podden her har vi snakket om det, at for mange ting har vært i spill for Viking lenge. En ting er jo formasjon, men med formasjon så følger jo også roller, og som du er inne på, Leif Tore, så er det jo en veldig defensiv tilnærming Viking har i 3-5-2, og så er det gjerne mye i spill også hvem spiller i disse posisjonene i de forskjellige formasjonene, og så da har du to variabler, og så er det en tredje sånn, ja, hvordan skal jeg løse den rollen min i dag, så det er mye som, det er for mye tenker vi også da. Men det jeg vil si da, man kan jo gli over i kampen, fordi Viking i 3-5-2 innledningsvis gjør jo noe som jeg mener jeg ikke har sett de gjør i den formasjonen før, og det er å sette et effektivt høyt press. Kan du bare forskuttere det med en gang, at det varer ikke lenge. men det ser rett og slett litt sånn koordinert ut, som dere kanskje husker har sett Viking i de beste periodene i 4-3-3, anført av Veton, som har forlatt oss.
Men i dag så ligner det på det, og det går kanskje an da, i den formasjonen også, men dessverre bare ikke så lenge. Så det begynner jo i hvert fall bra. Det gjør det, og det kan si kulminerer jo i en vakker scoring, mm-hmm. med målsniken selv, nemlig Rolf Daniel Vikstøl. Fantastisk heading. Ja, helst, det er helt strålende mål. Og der får du den følelsen av at det er en del folk oppe der, og det er liksom trøkk rundt, og sånn som du potensielt kan få da, med to spisser, og liksom, folk på flankene som kan gå opp. Så det var helt strålende, det målet var jo fantastisk. Altså, Vikstøl, som jo vi snakker om, som om han er 53, stiger opp der, liksom helt strålende. Og vår finske venn, jeg er ikke så stiv i finsk, har vi funnet 100% hvordan vi uttaler det. La oss vette. Ja, Nathan Skytte. Skytte. Ja, så ikke skytte, så det... Han sa, jeg har intervjuet han, skjønner du, så han sa det selv, så da, derfor føler jeg kan si det med ganske stor sikkerhet. Ja. Nei, men sant, det var jo en perle. Sant? Altså, og det fikk du følelsen av at han der fyren, han, nei, er kanskje sånn som kan prikke de der ballene da. Og så når Vikstøl dukker opp der, så det er jo sjokk og vantro på en måte, men fantastisk mål. Veldig kjekt og fortjent for Rolf Daniel Vikstøl, som ikke har fått så mange minutter denne sesongen, og fantastisk også at trenerne velger å la en venstrebekk spille venstrebekk, wingback i dag. Da. Ja, det er jo det er brandfakkel, sant? Ja. Folk spiller der de kan. Jeg synes det er en veldig interessant tilnærming til det med fotball, altså. Vågalt. Opp i hjørnet av vinkelen, det får ikke lenger opp i krysset, så det var fantastisk god start. Og du, Lars, som er den av oss som tar de mest nøye notatene, hvordan synes du første omgangen her progresset? Ja, hva skal han si? Det blir jo mye i notatene mine, Viking ligger lavt, blir jo skrevet ned, og på flere tidspunkt så ligger hele laget til Viking innenfor 30 meter fra eget mål. Så det blir litt sånn følelse av at nå skal vi låse igjen, vi skal kontrollere inn 1-0 resten av kampen. Ja, så det er egentlig ganske, hvis jeg skulle oppsummert resten av omgangen med et ord, så tror jeg det sagt kjedelig. Jeg kan øke at det dørgende kjedelig, for det er det jo, men samtidig så, liksom, i den situasjonen Viking er nå, så lever jeg med 1-0 og dørgende kjedelig, altså. Det er greit. Nå blir vi vinner da. Ja. Ja, sant, ikke sant? For du vil jo først vinne, og så vil du vinne på en kul måte, og så vil du vinne på en enda kulere måte, og jeg aksepterer jo at vi ikke trenger vinne på en kul måte nå. Men det er det der med når Viking nå trekker seg tilbake så langt, så får jeg en følelse av at vi låser med litt sånn... En litt sånn lås som kanskje ikke er helt 100% tyverisikret. For du sitter med den følelsen av at ok, nå ligger vi bak, og så begynner vennerne magevondt å komme. Sånn at de ikke er helt oppi og støter skikkelig, og det er liksom ikke skikkelig punch i det. Så når det er pause, så er det sånn, så må du gå rundt huset liksom, fordi at du allerede da begynner å bli svettet. Jeg er enig i det du sier om den låsen der, Leif Thor, for det man ser jo det, altså, det er en tydelig kampplan her fra Viking, at ok, de har fått 1-0, de legger seg bakpå. Det er jo også Karlsbakk og Trippic som skal være de to lengst fremme, ligger ganske langt inn på egen banehalvdel ved flere anledninger. Og dette kan vi se ned på sidelinjen da, at Morten Jensen og Bjarte Lund Åsheim ser veldig fornøyd ut med. Det er ikke noe sånn roping og skriking fra de, eller fra type Løkberg eller Trippic på banen, om at nei, må vi komme oss opp, Tromsø har ball, de triller ball med oss, vi må øke presset, eller høyere opp i presset. Det ser vi ikke noe tegn til hele den omgangen. Og hadde det da vært sånn at Viking lå og forsvarte seg godt, dypt, og fikk noen giftige kontringer, sant? Det kom en giftig kontring hvert 50 minutt. Ja, ok, så fair enough, men det skjer jo ikke. Og det synes jeg er bekymringsverdig da, at de velger å ligge og ta imot på den måten, uten at, hva skal jeg si, jeg synes det er ganske høy risiko, og den rewarden da, eller premien i andre enden for å ta denne risikoen, virker jo ikke vært til stede i form av en giftig kontring. Men du sier at dette var kampplanen, og ifølge Morten Jensen så var det ikke det de ønsket. Nei, for du har snakket med han, jeg har ikke hørt dette, Lars. Nei, 6,5 minutter lengt intervju, det ble litt lengre enn jeg tenkte, men det var interessant å prate med han. Men han sier at de ble rett og slett spilt lave, og det var Tromsø som var gode, og at de sleit med å løse det. Så det var... Ja, han var egentlig skuffet selv over det.
Og det forundrer meg egentlig litt, for det så jo veldig ut som om det var en bevisst greie. De ser så fornøyd ut med det. Altså både spillere og de på sidelinjen. Så hvis de ikke evner å på en måte bryte opp det Tromsø gjør, ja, kanskje på et eller annet tidspunkt, og så i hvert fall rop litt da. Og be de om å presse litt høyere. Prøve å koordinere et høyere press, men ok. Og det er jo det de ikke får til. Altså, sånn som du nevnte, at du... Denne følelsen av å trekke seg til, du leder 1-0, trekker du deg tilbake, og så kontrer du. Altså, så er du farlige, sånn jevnt over. Det er det jo fint lite av. Så du får følelsen at du er sånn, ser på basketkamp, der det er et lag som driver spillet rundt, et lag som forsvarer seg, og så står du bare der. Sant? Og det vi mistet litt med, han hvis navnet ikke skal nevnes, som forsvant til Sverige, er jo også denne følelsen av at hvis du bare får ballen opp der, så kan det skje hva som helst. Mm. Og det har vi jo ikke nå. Det er jo litt sånn symptomatisk også at vi spiller med, når vi først ikke har egentlig på en måte en spiss, så funker det kjempegodt at vi velger å spille med to. Nei, jeg har også fått innspill om på Karlsbakk da. Du ser at vi mangler den, ikke sant, får han opp til en veldig god spiss, som vi tidligere har hatt, og Karlsbakk har mye potensial av han, men bare etterlyses litt sånn der smartness da, jeg har fått innspill fra Anonym om at det er noe med det at han er ganske veik i duellene, han er en stor fyr, og han er bra for eksempel liksom, for ballen i bein og klarer å rettvende seg, han skaper litt trøbbel da, men det å kunne være litt smartere, det å stå riktig, det å ta ut en meter for så å ha en meter å hoppe på i en hodeduell og sånne ting, det skorter litt på det, og ikke noe sånn spesielt godt oppspillspunkt nei, heller når vi skal kontra, men god rettvent. Ja, jeg synes tross alt at det går faktisk fremover. Jeg synes det var kamper i sommer og i begynnelsen av sesongen, og sånn, ok, det er et eller annet her, men det er en lang vei å gå. Nå er det litt sånn, ja, ok, jeg ser hvor vi er på vei. Jeg tror det er kjempepotensial i han fyren, men det slår meg av og til når jeg ser han spille. Altså, hvor godt hadde ikke han hatt av å komme inn liksom, i minutt 60 i et lag i medgang? Da kunne han herje dunke, tror jeg. Mens nå er jeg, sånn som ja, dere har jo snakket om det før også, med liksom det ansvaret de spillerne får, som de kanskje ikke helt er klar for, enten at de er nyinnkjøpte, eller at de er unge, eller sånn. Men altså, Karlsberg kan bli kjempegod han, men han skulle hatt liksom... Ja, noen som kunne være sånn første, være lokomotiv da, som man kunne hengt seg litt på og sånt, så blir han bra han, men akkurat nå mangler litt igjen. Må bare si det også at i dag så får vi jo et nytt prov på noe som jeg synes er merkelig, og det er jo godeste nyinnkjøpte Sander Svensen da, som du er litt inne på, Leif Tore, plassert på benken igjen, og hvem som ber ansvar, de unge versus de nyinnkjøpte, er nå en ting, men det er jo et paradoks at han blir kastet inn i det og får starta når de har sett veldig lite av han, trenerne. Og så når de har fått sett han litt, da setter de han på benken. Det høres ut som et dårlig tegn. Ja, han spiller wingback innen 3 uker, han altså. 100% sikker på. Det er en ledig wingback der, ja. De skal jo ikke ha... Men du, jeg ikke for å kuppe dette, men jeg kom plutselig på at jeg så på troppen, altså på laget når troppen kom, så tenkte jeg, det er et eller annet der med at hvis du hadde tatt alle de som satt benken i dag og hevet inn, og tatt alle de som startet ut, så litt sånn, altså de er sikkert bedre de som startet, men det er utrolig mange som er utrolig jevne som komponerer de der greiene på 100 forskjellige måter, og masse spillere som er omtrent like gode, som jo kunne vært en sånn kjempefordel, men samtidig, og det er igjen litt sånn ettervetende symptom da, at vi vet ikke helt hvem som er de beste spillerne, og hvem og hvor de har sine beste posisjoner og sånt. Så å være to trenere som skal komponere dette her nå, det er liksom... Det er litt for jevnt, rett og slett. Ja, og britene snakker jo om det der know your best 11-greiene, altså trenere som ikke vet helt hvem som er de 11 beste, selv om det skal være rullering og alt det der greiene der, men hvis du vet hvem som er første valget, så jeg tror det der greiene er mye lettere. Så det er også en sånn greie som jeg synes Viking har kommet inn i nå. Altså, finnes det noe kjedeligere enn å spille 2-2 mot Tromsø hjemme, sant? Nei, det er omtrent så dølt som det kan bli. Tappte 0-1 i fjor. men da kan du i hvert fall bli forbannet, sant? Nå er det bare sånn... Fikk et mål på slutt. Ja, ja. Finnes det noe kjedeligere enn å være nummer 6 på tabellen? Nei,
Finns det noen kjedeligere enn å omtrent ha sånn målforskjell på null? Nei. Finns det noen kjedeligere enn å ha 20 mann som omtrent sånn like gode? Det gode poenger da, de på benken i dag så har man jo Østbø, Tangen, Sandberg, Torsteinbø, Døland Le, Svensen og Traoré, Østbø og Haugen. Og de tre siste er litt sånn unge, Traoré, Østbø, Haugen, Tangen også fortsatt ganske ung, men det er jo, han har jo vist seg på dette nivået, Sandberg, Torsteinbø, Døland Le, og Svensen er jo, som du sier da, det er jo kunne fint starta. Hvis du beholder tripitch der, og hiver inn på fem av de andre fremover der, så var det ingen som hadde liksom sagt at det var en skandale. Nei, og dette er jo også noe vi har vært inne i podden før, men det er sant, bare at Tangen, sant, så god i fjor, en god kamp i år, der, altså der han har vært skikkelig god, og det var mot Haugesund hjemme, da vi vant 5-1. Da var han god. Resten var sånn, på det jevne. Ja. Og så kommer de inn, og så har de gjerne, mange har 20 gode minutter, så tenker de, du må starte neste gang. Og det er jo også en litt sånn dårlig tegn, for at du bør ha noen som er så stabilt gode at de er bedre enn de andre. Men nå tror jeg det er 20 mann der som kan spille overalt. Du har 20 potensielle wingbacker i troppen der som bare kan hive inn. Og det er igjen sånn, vi gnåler om det der med Veton-greiene, men det var noe av det vi mistet med Veton var jo at vi visste hvem som var der oppe, og så var det å komponere det best mulig rundt. Så det der tap av Veton handler jo selvfølgelig om Veton og målet hans, men jeg tror det er ringvirkningene på hva det har med, altså hvordan det påvirker alle de andre, det tror jeg er undervurdert. Jeg tror det påvirker enormt mye. Og jeg vil trekke det enda lenger også til Joe Bell, ja. I januar. Som vel sitter på benken nede i Danmark, når han ser på Lonsen, og det er liksom, Heggheim er vel ikke i fylke engang. Nei, han har ikke vært i topp de tre siste kampene, tror jeg, det er ganske spesielt. Det er frykteligt. Ja. Du får ta en telefon til Heggheim og Lars, og finne ut hva som foregår der. Vi har jo et lite øye da, særlig på de lokale som vi har rundt omkring i utlandet, så vil jeg jo bare si det, for å svare på det du sier der, Leif Thor, om at vi roper på disse som jeg har spilt, kom inn og spilt så veldig bra, at de må få starte neste kamp, og en sånn er jo Fredrik Torsteinbø. Han har jo med ropt på, og svarer jo i dag, han får ikke starte i dag, men vi har et veldig dårlig innhopp, det kommer vi litt tilbake til, vi skal snakke om andre omgang. Bare si en ting til om første omgang, før vi lar den gå også, da. Det er jo at av de høydepunktene for meg, med litt med negativt fortegn, er Daniel Karlsbakk nevnte Daniel Karlsbakk sitt gule kort i det 20. minutt. Da er det en duell, og Daniel Karlsbakk får frispark mot seg, fordi han har sparket litt i magen på en Tromsø-spiller. Ja, Tromsø-spilleren springer rett inn i foten til Karlsbakk. Ja, altså, den foten, han bar om å bli truffet den magen. Ja, det var nok, jeg må nok se det på ny, jeg som tolker det litt feil. Men veldig fascinerende å se at dommer virker ikke ha noe plan om å gi gult kort, og så har han veldig vondt, Tromsø-spilleren, så ligger og har vondt i ett minutt, og da får jo dommeren tenkte seg veldig nøye om, sånn som det ser ut for meg, og da kommer det et gult kort, det har gått veldig lang tid, og ingen tegn til at han hadde tenkt å gi det opprinnelig. Det var en veldig pussig situasjon, jeg tror mange måtte og reagerte litt med vantro, inkludert vår speaker Øyvind Jakobsen, som han pleier jo å være helt 100% nøytral og bare komme med faktaopplysninger. Kanskje jeg tok feil igjen her, at jeg tolker han litt feil. Han kom med en faktaopplysning. Ja, han holder ikke med noen, og han er helt nøytral. Ja. Jakobsen er en fantastisk speaker, men han er alltid helt nøytral. Ja, det er godt å høre. Da har jeg kanskje misoppfattet litt. Så, ja. Ja. Nei, men vi kan gå videre til andre omgang, og andre omgang den fortsetter dessverre litt som det vi så i første, at Tromsø får lov til å ha ball, og den eneste forskjellen er at nå klarer de å konvertere ballinnehavet til et mål. Hva er det som skjer der på 1-1, Lars? Det er jo altså, en av de cornerne som Tromsø får i kampen. Merkelig måte å gå ut på av Gunnarsson. Han liksom tar begge hendene og liksom dytter ballen, i stedet for å knytte nevn og slå han, sånn jeg ser det. Og da blir klareringen da, eller utboksingen blir ganske kort, og ute i farlig område. Et godt skudd via enten en fot eller Gunnarsson opp i tvær. Og så bare legger stopperen Syche, tar ballen ned på hodet og legger den til bein og skyter via både Bjørsol og Vevatn i mål. Ganske utrolig at den får lov å gå inn. Det er jo sånn,
ikke det sånn mål som vi får når det ikke er flyt på noe? For det er jo litt sånn klab og bab-aktig. Det er så mange ganger at den kunne sprutte Viking sin vei der. Nemlig. For han er jo innom alle wingbackene i hele troppen. Ja, det er faktisk stoppende innom da. Men det er sånn drittmål. Og det er sånn du tenker, ja, ah, vi er der. Ah. Og jeg synes ikke det, det er ikke dårlig av det Bjørsvold og Veva når det er på strek. De gjør jo det de må. Ja. De skjønner hva som kan komme her, og de prøver å stille seg riktig og se det. De er jo på begge to, som du sier, Lars, og det er jo uheldig, men det er jo Gunnarsson der. Ja, han er jo litt sånn i volleyballmodus. Litt sånn... Fint legg. Ja, fint opplegg. Sånn Jordan Pickford-aktig. Altså, det er et eller annet sånn... Han gjør jo noen sånne ting. Sånne som Kurt Hegre da, som fikk meg inn i den elendigheten. Du skylder alt på deg, Kurt. Sånn som sånne 100% stødige keepers gjør. Og han er jo 90% stødige, eller noe sånt, er ikke det? Han er bedre enn Arle Østbø, synes jeg i hvert fall. Han er det. Altså, han er jo åpenbart en god keeper. Men. Det er noen sånne små ting, sant? Ja, og akkurat i denne situasjonen så hadde det kanskje vært fint med Østbø, for han hadde kanskje ikke gått ut der, og da hadde Vevatnet stangen under, for han var rett bak der. Så, ja. Men optimalt så skal han slå den langt vekk. Jeg tror han ombestemmer seg, jeg tror han har tenkt å holde han, og så ser han at det går ikke. Det er derfor det blir sånn halvveis. Og så er det en sånn keeper-forbannelse, sant? Fordi at det er ikke en tabbe, men det er en litt sånn dårlig involvering, og så er det enormt sånn kritisk. Altså, de der, den, hvis du vurderer den som en sånn, ok, det er 50% involvering da, sant? Alle de andre spillerne har jo 900 av de i løpet av en kamp, og så selvfølgelig, når keeperen gjør det, så går det til hundene, så... Men da sitter du med hendene i fanget, sånn, ja, vi er der igjen. Ja. Liksom, du har et håp når du går til pause, om at nå skal de skru litt til, få på plass det presset, og gå ut, sånn som vi så i første omgang, de skal få det til å sitte. Og så får vi den i fleisen etter bare 3 minutter. Og det der med å starte i 100 etter pause, det er jo så mye like vanskelig som å skape fred i Midtøsten. Altså, det virker helt umulig. Det er veldig godt poeng, for det er jo mange ting i fotball, gjerne typisk mål, men også det kan være publikum, det kan være skader, for eksempel, som oppbildene og som endrer kampbilder. Det kan også være drøying av tid, altså Kristoffer Løkberg feiker en skade, sånne ting. Men som du sier, pause, det er jo liksom klare, nei, nå går vi ut og gjør kampen annerledes. Kanskje med bytter, og kanskje med endring av formasjon eller posisjon, selv om det følger igang, vi ser at Viking gjør kanskje switch i kantene og sånne ting, ofte har ingen effekt. Derfor å... Jo, og så er det jo det, alle lag vil jo ut, altså, nå vi gir 100 fra starten, det handler jo om starten av kamper og sånn, men det der å komme ut etter pause i 100, jeg tror det er så sinnssykt effektivt å få det der en overtag i de der 3-4 første minutter. Men... Men det endrer seg jo litt da igjen, fordi at det kommer et mål, og mål preger kamper, og om det er da at det er Tromsø som ikke evner å holde ballen i laget som de har gjort før, eller om det er Viking som får et spark bak, det er jo kanskje to sider av samme sak, men det blir vel gradvis bedre, og blir det bedre før Viking gjør byttene, Lars, eller er det når byttene kommer at vi spiser oss inn i kampen? Det er det jeg skulle til å si, at jeg synes ikke det blir så mye bedre før bytte i det 60. eller 59. minutt skjer, med Solbakken og Cabran ut, og Svensen og hvem var den andre som kom inn? Nå må jeg sjekke. Lalle kom vel inn på et tidspunkt? Yes, det var Janni. Janni. Og den andre. Og da legger vi jo om til 4-3-3. Og, hurra, da jubler jeg, så kjente jeg, nå! Også, da ser det jo mye bedre ut med en gang, selv om det går bare 3 minutter for Tromsø, en veldig stor mulighet, men sånn er det store det hele, så det presset sitter bedre offensivt, og jeg føler meg at denne kan vi faktisk vinne. Og så er det sånn, og jeg mente jo at Solbakken hadde hatt en god kamp frem til da, Lars, og du var litt... litt uenig, og jeg lurer på om jeg skal ta og gå litt tilbake på det jeg ser om at han har hatt en god kamp, eller jeg synes han gjør en grei kamp, og jeg synes han driver fint med ballen i beina, men et innspill jeg fikk var jo at vi trenger en spiller som rett og slett slår mer baller, slår baller i lengderetning, fordeler ball, fordi drivene til Solbakken i dag er ganske bra, noen av de er jo imponerende, men så ender det opp med en passning rett til siden, og da ja, man flytter jo ikke ballen. Det blir ikke noe ut av det. Nei, man flytter jo ballen raskere når man sentrer ballen enn når man springer med han selv. Han har sånn Jon Samuelsen-syndrom der det er mye greier og mye sånn, egentlig ganske god sånn fart og energi og liksom sånn, men
det resulterer jo ikke i så mye. Altså, det litt sånn ineffektivt noe av det han holder på med, synes jeg. Og så synes jeg, han jo så åpenbart en sånn fyr som der mye mer, som kan virkelig bli bra. Og jeg vet ikke om han, jeg skal ikke si at han minner om Joe Bell, men han hadde jo en sånn, litt sånn innledning der han, det ikke gikk veldig sånn fort, og det var litt sånn omstendelig da. Mm. Jeg synes vel kanskje Solbakken, jeg synes han var, altså når Viking var gode, så synes jeg han var, at det var liksom, det var mer sånn retning med han. Nå han er brukbar av han, men det blir liksom... Han håper han ung nok til at han kan ha gått av en ny preseason, for eksempel, at det tar steg og... Ja. Det, hvis ikke vil jeg bli skuffet. Men en annen ting som også skuffer meg i dag, er at han, det fører faktisk til en del farligheter for Tromsø, når han enten spiller vekk ballen, har på ganske feilpasninger, og mister ballen, skytte for et gult kort... På grunn av en gang der han bare går seg vekk. Jeg trodde det var skuttet som var skyld i noen, men jeg mente han nok hadde et par sånne fæle feilpassninger, men kanskje det var... Ja, kanskje det var begge. Men jeg noterte meg i hvert fall de til Solbakken i dag da. Så i dag har jeg sett på det da, tydeligvis. Det er jo litt sånn hva han ser på, hva som han husker da. Så, nei. Det er bra å ha Janni tilbake da, for han kan spille i den ankerrollen der. Ja. Ja. Med mindre blir wingback han også. Ja. Han, men han kan også spille og alt, det er jo det som er med han. Men alle kan spille vel, alle kan være wingback. Men jeg skulle ønske at de prøvde å sette noe. Spesielt i motgang er det viktig å få satt noe. Ja. Og tenk hvis Janni hadde vært skadefri. Ja. Ja, men tenk hvis det var fred i Midtøsten også. Altså, ja. Det er jo noen ting du bare aldri får. Men altså, han hadde jo vært fantastisk hvis han hadde vært på en måte en hel mann. Men han er jo... 75%. Han virker jo 75%. Ja, ja, det er jo fælt, sant? Mm. Alle elsker jo han, men han er jo... Han tror jeg er en av de som kunne ha altså, gjort mer i sånn høyt press, altså alle de der tingene der, kunne gjort mye med ballen. Han burde jo liksom herje på dette laget. Men han... Du ser jo noen i sommer, for eksempel mot Rosenborg, og det var en annen kamp, altså det var et par kamper der på rad, der han var sånn, har med Janni nå? Ja. Har med Janni? Mm. Har et nivå som de fleste ikke har hatt der. Og så bare forsvant han uten at det ble sagt noe om, for alle skjønte at han var skadet. Det var ikke sak i Aftenbladet, det var ingen som sa noe. Det er ikke nyheter at Janni er skadet. Alle bare visste, ok, han er ikke med i troppen, han er skadet. Ja. Så nå er han kjekt å sende tilbake, og håper han holder lenger. Det er på en måte. Så vi kan spille oss inn til en sjetteplass. Nei, nei, noen må jo avgi poeng der oppe også, så det kan jo, vi har hatt gode høstperioder før vi får leve i troen. Og det er alltid noen som punkterer i toppen. Nå har jo Viking punktert, og det kan jo være at det er oss. Men alltid noen som punkterer i toppen, og det er alltid kommet en sånn rakett i bånd. Så det, og samtidig så er det jo, selv om Molde stikker litt fra og sånn, så er det jo, jeg er ikke helt sikker på om det der toget er 100% godt. Spørsmålet er jo om, altså man kan vinne alle kampene som står igjen og bli nummer 4, altså... Men jeg håper at vi ikke ender på en sjetteplass. Det er jo det kjedeligste i verden. Mm. Jeg tar det framfor en 9. plass, jeg tenkte på når du sa det, så det er ikke... Ja, Tromsø hadde gått forbi oss i dag, hadde de ikke det? Ja. Jeg satt og så på tabellen, og vi var symptomatisk nok for Viking, mellom 6 og 9. Så det er alltid som mål og rent inn. Men så var det jo litt fyr i teltet i slutten i dag, da. Og så kan du bli sånn dypt deprimert eller kjempehappy over denne slutten der liksom både Tromsø og Putte, jeg vet ikke hvor langt de har kommet, 81 eller annet. 82, nei, 88. minutt, unnskyld, da ja. putte Tromsø-målet sitt 2-1. På et nytt slag i magenaktig mål der hele Stavanger er på vei inn i den ene retningen, og så kommer det en kar fra Tromsø helt alene på andre siden, og så med det, ja. Ja, men kan du ta det, Molle? Du har sett litt nøye på det, Lars. Ja, litt nøye. Du har sett veldig nøye på det, har du ikke det? Ikke så nøye som jeg gjerne har gjort før, for jeg så at Torstein Bø slår vekk ballen, og så springer han der, Kamansi er det vel, tror jeg, som springer og springer, og så en som ikke springer like hardt er Torstein Bø. Så ballen ender jo opp i boksen der Torstein Bø burde vært, kunne vært, skulle vært, og så er det mål.
Ja, for det litt... Eller det var ikke Kamanzi som sprang, for han skårte. Ja, Kamanzi skårte målet, det Kittolano som er på, ja, for å ta det en gang til da, for jeg har jo kanskje sett litt nøye på det, får man se. Men det er jo klabb og babb først oppe på Tromsø sin halvdel, for der er det jo Traoré først som mister ballen, og så vinner man tilbake. Og så er det Torstein Bø som prøver på det geniale. Han er på Viking sin venstre side og skal slå ballen ut på Sondre Bjørsol, som er på vei i full fart fremover. Og det er en god, det er en god tanke. Ja, det er det. En god tanke. Litt risky da. Når... Tanken så teller, sier de. Ja, det... så, men det er en feil der. Men det som er veldig krise da, er jo at selvfølgelig når denne passningen blir brutt, og som du allerede sa, Lars, da spurte Kittolano oppover med ball, og Kamanzi spurte på motsatt sida, på Torstein Bøs sida. Og der ser Torstein Bø fryktelig nonchalant ut. Det er hans mann, han kan følge han, men han jogger tilbake der andre spurte. Så det blir sånn dobbeltfeil av Torstein Bø, fordi at hans mann får ballen og putter han, og det er han som har spilt vekk ballen også. Så det var et veldig dårlig innhopp. Jeg tillot meg å skrive grusomt av Torstein Bø i den situasjonen, da, eller hele det spillsekvensen. For der er, altså, du har jo Løkberg, nei, Vikstøl, trukket inn fordi at alle skyver over når Bjørn Soler. Som man, ja. Alle. Det er 100 mann i den enden der. Alle de tre vikingspillerne som ligger igjen bak. Men Torstein bare slår vekk ballen, og han har vært på banen i 3 minutter. Ja, han skal jo ha så mye sprut i beina, åh. Jo, men det er litt sånn innbytterpuls-aktig. Kanskje han ikke er raskere? Kanskje nei, altså, han jogger. Nei, unnskyld. Han er jo ikke noe sånn hurtig tog. Men samtidig, sant? Hvis han får den ballen over til Bjørsvold der, så er det genialt, fantastisk innhopp. Han må starte neste kamp. Ja, jo. Ja, det er sant. Sånn, men så ender det jo ikke opp med det, da, sant? Vi kan jo ikke telle det som kunne ha vært. Vi må jo se på det som faktisk ble. Og han var ikke kjempegod ellers, synes jeg. Da. Det var litt nei. Usynlig og litt sånn. Han er jo god noen ganger fordi at han er så rolig. Men andre ganger så er denne roligheten, ser ut som han er nonchalant, og så får han gjerne ikke tiden og rommet som han trenger da, for å være så god som han kan være. For ofte så er han jo god når han kommer inn som innbytter, fordi at han har friske bein, og fordi at man da kanskje kommer inn i det 60. 70. minutt, får litt mer rom enn det man ville fått hvis man starter kampen. Så, nei, Torstein Bø. Ja, typisk sånn, de liksom tingene som kan gjøre han veldig god, kan også gjøre han, får han derfor, ser jo som veldig sånn, litt sånn, slappfisk liksom, men det var han som skaffet meg denne Peter EJ-drakten som jeg sitter i i dag, så jeg er veldig forsiktig med å kritisere han for hardt, men det var ikke, han noterer vel ikke denne kvelden som sin aller lykkeligste. Nei, men så er det jo hjertet og håp da, når du har masse folk på benken som kan komme inn, ja, den helt men, store. Det er jo, altså, det er jo det der bare sånn for å ta det, som du sier, det der at den, hvis den passen går, så er den genial. Og det har Torstein Bø. Så det er jo derfor han har gjort det så bra som han har gjort i karrieren sin, tross alt. Men en ting jeg reagerer på da, det er jo at mange tror at kampen er slutt. De tenker sånn, nå der var kampen over. Publikum, tenker ja, du på stadion. Og så går de hjem. Når jeg overtar styringene av verden og blir konge, så de som går før fotballkampen er slutt, de er først inn til veggen og blir skutt. De mener jeg det, ja, de må bare det der altså, vi er jo veldig opptatt av gode lyttertall altså. Håper at de lytterne som går hjem tidlig fortsetter å høre på podcasten. Nei, dere skal inn til veggen, så skal dere ikke slutt med det nå, i hvert fall. Men kok, altså, hvis du har sett mer enn en fotballkamp i livet ditt, så vet du at 85 minutter pluss, da koker det, og det stopper ikke med 88. Det, altså, det er alltid noe mer. Og vi har jo hatt, ikke første gangen i år heller, at det er litt drama på slutten av kampene her. Nei, og Tromsø, nå er ikke alle som sikkert følger Tromsø veldig tett, men de har hatt veldig mange kamper, det er alltid sånn når du ikke har tall, veldig mange kamper, der det har blitt avgjort etter 90 minutter. Det har, altså poeng har skiftet hender etter 90 minutter. Det skjedde i Tromsø vel? Altså i hvert fall helt i slutten når Viking spilte i Tromsø. Selvmål. Ja, og det skjedde mot når de spilte mot Lillestrøm. Det har skjedd veldig mange ganger. Så her er sånn, du sitter jo og vet at det er ikke tapt. Nei, og det er jo som dere er begge inne på, det er jo litt da det skjer i fotballkamper. Det er jo statistisk mer mål mot slutten av kampene. Så det er jo sånn sett heller ikke så veldig lurt å gå hjem hvis du vil ha litt underholdning da. Nei, i tillegg tatt, altså Viking var ikke sånn kjempegod, men det var Tromsø var ikke, det er ikke verdens beste lag dette her heller, altså litt press på de så kan hva som helst skje, og de folk som står ut forbi stadion og hører denne jubelen, de
Ja, de fortjener å stå der og sukke, altså. Dere må ikke gå før det er slutt. Og det tar jo, det er jo helt på tampen da at Viking putter, og vi får sikkert nå avgjort, og det er et flott innhopp av Mai Traoré. Og Harald Nilsen Tangen var god i dag når han kom inn. Så der er det et fint sånn der link-up-spill først med Tangen som spiller til... Fra Vevatnet først. Fra Vevatnet først, ja. Og spiller vegg med Vikstøl. Fint gjennomspill av Vikstøl til Tangen igjen, som legger inn med ja, et sikte på hodet til Sander Svensen, ser det ut som. Og mulig han toucher han, vet ikke det, men han prøver å hedde i hvert fall, men så lander han i beina til Mai Traoré, som vel står med ryggen mot mål og vender nydelig og får hamret den inn. Jeg må jo takke Tromsø og Tromsø kommune og fylke der oppe for at Traoré fikk nok så god tid til å gjøre noen operasjoner inni der, ikke sant? Ja. Men sant, det viser jo, altså, det er muligt. Og selvfølgelig, nå skal jo Harald Nilsen Tangen og Mai Traoré i alle fall starte neste kamp, sant? Fordi at nå er det de som, og Sander Svensen og Janni, sant? Skal vi ha inn på alle de? Eller er de like gode som de må ha? Det er det som er så frustrerende med sånn jevn tropp og sånt. Men Mai Traoré, jeg tror fremdeles det er noe med han, altså. Men han tenker jeg skal ikke starte, det håper jeg de har skjønt også. Fordi at han er en veldig god spiller, han har noen ekstreme kvaliteter, blant annet hodespill, han synes jeg er helt rått, og god avslutter også. Nå skyter han riktig nok for veldig klosshold i dag, men det har vi sett, og jeg er fin rettvent, og skår til fint trøstemål mot Rosenborg, da vi spilte borte der. Men han synes ikke jeg er veldig god, med mindre det, hva skal jeg si, er den der urgencyen, med mindre det er litt sånn Hawaii, at man pumper litt baller inn der han kan spille hodespillet sitt. Når Viking spiller med ganske sånn god struktur og har ballen i laget, så føler jeg at han ikke fungerer helt. Han fungerer dårligere enn Karlsbakk, for eksempel, tenker jeg. Og jeg tror jo, jeg kanskje høres ut som jeg er litt høy på meg selv, men at der har Morten Jensen og Batty sett det samme som meg. De kommer sent, men de kommer da. Ja, det er et godt poeng der, og det er ikke sikkert det er Mai Traoré du vil ha som sånn frontmann hvis du skal inn, hvis du skal ut liksom i 100 etter pausen og presse noen liksom til syre å komme. Det er ikke sikkert at der han er god. Men at det er kanskje vel så mye fotball i han som det er i en del av de andre alternativene oppe, det er... Ja, han har noen spisskompetanse der. Ja, han har det. Så, ja. Men du ser jo, han bidrar jo med et aggressivt press når han kom inn, og han har også en fin, i den situasjonen der Brekalo får gult kort, når Mai Traoré går av en mann og to og blir tatt, så får Brekalo gult kort. Det er jo utrolig godt gjort av Mai Traoré først der. Ja, det er jo det, og ikke bitter i det hele tatt på grunn av det gule kortet til David Brekalo. Nei, det er jo selvfølgelig, altså, du har jo på situasjonen at her skal David Brekalo ha gult kort. Men var det Mai Traoré som ble tatt der på vei frem, ja, av Suchet? Det var ikke Suchet, tror jeg, som tok han, men det var en... Jeg føler alt som ble gjort av Tromsø var han Suchet, altså. Han var liksom... Han var med overalt i dag, ja. Det er sant. Han burde jo faktisk, synes jeg, hvis dommeren hadde litt baller, så hadde han tatt, og jeg leter etter et annet ord for baller, sorry, men hvis han var litt mann, da, hvis han var litt tryggere på seg selv, håper jeg. Jeg vet ikke hva. Nå famler jeg bare. Nå ror men vi skjønner hvor du vil. Ja. Hvis dommeren hadde villa og turd, så hadde han gitt gult kort til Suchet sitt andre gule for uthaling av tid. Ja. Det synes jeg hadde vært helt nydelig. For når han står og skal ta 5 meter der, for det var jo av og til at han tok 5 meter og spilte tilbake videre til keeper. Det tok lang tid. Og da hadde det vært gul å fått det. Absolutt. De gjør jo aldri på det, så det er jo lurt å bruke det for det er verdt. Men han er jo også tøft inne i en duell ganske rett ditt han får det første gule, synes jeg. Så på en måte, det kunne fort vært det første gule hvis ikke han hadde fått det. Så og sånn er det jo med dommere, at selv om de har en situasjon som tilsvarer gult kort, hvis det er gult kort nummer to, så er jo terskelen veldig høy for å gi det. Men i alle fall, hvis du da har et par situasjoner til som er gult kort nummer to, så begynner du jo å nærme deg. Men det forteller en del om hvor liksom viktig denne psykologien er i fotball. Altså, etter du har fått et gult kort, så vet jo alle fotballspillere at da kan du dra til skikkelig, fordi at terskelen for å gi deg det andre gule kort rett etterpå er jo kjempehøy, ikke sant? Det skjer jo veldig sjeldent at du får sånn to kjerpe gule. Og det er en sånn psykologisk, jeg tror for spillerne, også for oss som da for eksempel sitter og følger med denne lidelsen Viking, så er det jo også sånn psykologisk enormt mye bedre å ha
skåret det siste målet i en 2-2-kamp enn å liksom få at Tromsø skulle gjort det. Så det et par minutter mellom de målene. Men jeg sitter jo og ikke er sånn dyp deprimert og må legge meg inn på syk, fordi at Viking skåret det siste målet, det hjelper egentlig utrolig mye. Det har mye å si, det har. Det har mye å si, altså. Ja. Det jo, jeg skal ikke si at det en halv seier, for det føles ikke sånn for meg heller, men som du sier, rekkefølgen på ting og momentumet man tar med seg da, som, ja, ja. Som lag og som supporter også. Det betyr jo sånn... Det gir en opplevelse på stadion, og sikkert hjemme i stuen også. Ja, det gjør det, og, det, og sånn, for tabellen betyr det absolutt ingenting, det er jo revnet ligeutlikt. Altså, vi kunne jo bare ha stått helt roligt i 90 minutter, delt poeng og gått hjem, så hadde vi hatt samme liksom, poenger som vi har nå. Men det den i skallen at vi kommer inn og, og liksom at meg tror jeg putte i 90 pluss, sykt viktig. Nå er det muligens håp med en landslagspause og liksom, hvem skal ha neste gang? Er det Ålesund eller noen sånn ræl? Ja, jeg tror det er Ålesund borte ja. Neste 2. oktober. Ja. Og siden vi skårte sist nå, så mener da er det håp. Hvis Tromsø hadde puttet sist, samme resultatet, da kunne vi bare... Spesielt før pausen, ja, den lange pausen som er nå. Og du merker det, altså jeg merker det i mixed zone der spillerne og trenerne kommer sånn, så merker jeg ganske forskjell på for eksempel NRK stod ved siden av meg og snakket med Morten Jensen og Gaute Hellstrup. Mm. Det var utrolig fortvilet Tromsø-trener, altså. Mm. Mens Morten Jensen var litt mer sånn, ja, vi viser karakterer, kommer tilbake og sånn og sånn. Så det ja, jeg, kanskje mer for troppen og spillerne at liksom, yes, vi klarte det. Det og så tar vi pause på 6. plass nå, i stedet for 9. Det tror jeg også er litt sånn, du vet når du må scrolle ned til ned, andre halvdel av tabellen, det deprimerende greier. For da føler du at nå er det liksom Bryne og Sandnes Ulf og sånn ræl som venter oss. Bare det å være på øverste liksom, halvdel. Nei, det er jo tunne ting å ta tag i dette her, men det hjelper litt grann, altså. Ja, for det i en periode der alle pilene har pekt nedover, så er det i hvert fall en serie nå har gjort å håpe med at det var et bondpunkt, og at vi nå er på vei opp igjen. Dette bondpunktet har jo vært i 2 måneder, 3 måneder kanskje, det er litt kjedelig, det er litt lagt, langt bondpunkt. Åh, ja. Men Viking i dag, vi har jo snakket litt om at de evner ikke tar tak i kampen, og jeg synes det er vanskelig å sette børs. Jeg må innrømme også at nå vet jeg jo det som du sier at Morten Jensen har sagt, Lars, at det var ikke kampplanen at de skulle ligge superdypt og forsvare seg i 3-5-2, og det betyr jo at spillerne kanskje ikke evner da, å ta tak i kampen på den måten som de ønsker, spesielt i første omgang, og sånn sett at flere spillere egentlig kunne fått litt trekk da, for sin innsats på laget. Jeg har jo valgt å tolke dette som en veldig dårlig kampplan. En kampplan jeg ikke er enig i, og at det gir litt sånn det glatte lag til Betty og Morten der. Men det var jo sånn... Så du kan utføre oppgaven veldig, veldig, på en veldig god måte, men så er det en veldig dårlig oppgave du har fått. Ja, nettopp der sier du det bedre enn jeg gjør det, for at hvis det er det spillerne har fått beskjed om å gjøre, ja, så løser de det på en ganske god måte. De forsvarer seg jo greit i 5-3-2, men det er jo ikke det jeg ønsker de skal gjøre. Men jeg vil at de skal angripe 4-3-3. Ja, hvor vanskelig kan det være? Ja. Få gang på det. Men de var jo tydeligvis ikke, løste ikke den oppgaven heller så veldig bra, for det skulle ikke se sånn ut, så ok, godt mulig vi kunne trukke, spesielt disse lederne på laget, og forvente litt mer av Zlatko og Løkberg og sånn, ta tak i det, og pisk frem og evne å holde litt mer i ballen. Men uansett da, best på børsen til Vikingpodden i dag, David Brekalo. Var du enig i det, Lars? For du var litt inne på Rolf Daniel Vikstøl, som også hadde en god kamp. Mål pregger jo kamper, og ofte børs også. Sånn er det. Vikstøl leverer bra. Men jeg er egentlig enig i at Brekalo nok gjennom hele kampen var nok involvert på godt nok vis til å bli banens beste for Viking. Det som er litt, egentlig litt bittert på en måte også, er jo at når Tromsø skårer i 88. minutt, så har de hatt nada fremover på banen ganske lenge, hvis jeg husker riktig. Og noe av grunnen til det er jo rett og slett at Tromsø, når de har klart å snappe ballen da, fra Viking sitt høye press, så spiller de gjerne langt, og på utspill, hvis det er sånn, så spiller de langt på han spissen sin, hva heter han? Kan man si. Nei, det var ikke Kamansi jeg tenkte på. Norås.
Ja, før han går ut, ja. Før han går ut, det 77. minutt spesielt da. Så er det mye Nordås, men liksom tar disse duellene med David Brekalo. Og David Brekalo er jo rå, han vinner jo alt. Og det er jo noe av grunnen til at før de skårer målet igjen i det 88. minutt, så har Tromsø veldig lite. Så David Brekalo er veldig god, rett og slett. Og duellsterk og mye involvert i dag. Hvis alle på Viking har en vanlig dag, så er jo Brekalo åpenbart den beste spilleren av de. Ja, det tror jeg du kan ha rett i, når man tenker meg om, ja. Jeg tror på sånn, altså, vi husker jo Zlatko på maks, er jo fantastisk. Ja, for sånn. Han er ikke på maks nå. Ikke helt tatt. Men hvis alle, altså sånn på jab nå, så er jo Brekalo et hakk bedre enn de andre. Mm. Og han virker bare påskrudd i dag, altså. Ja. Var... Og så er det sånn Vikstøl, vi elsker jo Vikstøl, fordi han er Vikstøl, og har hatt en lei tendens til å bli utvist, og siden han er 53 år, sånn, og skåre, og sette inn i krysset, det hjelper jo sånn børsmessig, men det brekker jo, det står og faller, altså. Han er bedre enn de andre. Jeg tror vi taper i dag uten han. Ja. Så enkelt. Ja. Og Vikstøl er veldig solid, men tidligvis så skjer det lite på hans kant, og etter de legger om fra 3-5-2 til 4-3-3. Da er det klart at Viking har jo en mindre forsvarsspiller bak der, og det er Kevin Cabran som går ut, og da er det jo Viking sin høyre sida som blir utfordret i stor grad. Det er Bjørsol da, som får kjørt seg litt, og klarer jo å avverge de fleste farlighetene, men det ser litt skummelt ut av og til. Sammen eller med hjelp, for han Kamansi på kanten, han var god. Mm. Han nummer 14 på Tromsø. Så sinnssykt uromoment, som du tenker at den dagen du treffer på alt gutt, så er du helt der oppe. Og så har du sikkert noen sånne off-dager, men han, ja, du ser jo at han også, han kan. Ja. Vi har jo egentlig kanskje oppsummert denne kampen ganske greit, altså tatt det kronologisk også, men som du sa tydeligst, Leif Tore, så er det jo dette med momentumet vi tar ut da, kanskje med etter denne 2-2-skåringen og nå inn i pausen. Er det noe annet dere vil si fra denne kampen her? Nei, jeg annet enn at jeg er enig med Zlatko Tripic. Jeg spurte han helt til slutt. Går du hjem, er du fornøyd når du går hjem i dag? Så svarte han nei. Og det synes jeg var fint at han sa det. Jeg er helt enig. Jeg tror ikke det er noen sånn veldig god grunn til å være fornøyd. Så lurer jeg også på, nå kommer det en pause. Ikke sant? En pause der du kan få trent. Viking har jo hatt noen sånne perioder der jeg tipper de ikke har stått veldig mye og drillet på felt og sånn. Så jeg lurer veldig på, når de kommer ut på andre siden nå, har de da brukt 10 dager på å drille ett system, altså kjøre hardt og liksom legge en plan som de skal sette seg på? Eller skal de fremdeles ha liksom et par, tre sånne ting i ærmet, til og med til å starte kamper med? Det blir løy å se når de kommer ut på andre siden, altså. Jeg følte meg så prov på noe, hva skal jeg si, som resulterer, eller kommer av hele treningsuka allerede i dag, og det er jo Nathan Skutte sitt forsvarsarbeid. Ja, det legger jeg også merke til. For det var noe helt annet enn når han kom til klubben, noe helt annet enn da han spilte, ja, var det mot Rosenborg, eller der det er ingen urgency i det defensive arbeidet, og i dag, før han ble byttet ut, så var det bra å være nede og hjelpe Bjørsol litt, de hadde lagt om til 4-3-3 for eksempel, så det er bra, og kanskje vi får mer av det da, som du sier, Leif Tore, at de får trent enda bedre nå med en lengre pause, og at Viking er blant de lagene som kan profitere enda mer på det enn sine konkurrenter i Eliteserien. Det snakker også Morten Jensen litt om i intervjuet jeg om han, ja. Så du kan finne enten på i sosiale medier, eller så tror jeg at Tore kanskje allerede har lagt ut episode 141 med intervjuene, faktisk. Så da har jeg sagt feil episodenummer på denne episoden. Ja, han fikk melding faktisk omtrent i det vi startet. Skal vi begynne på ny, eller? Ja, men vi tar det på ny. Vi er jo veldig stolt av å ha laget så mange episoder, så derfor må vi si tallet. Men nå ble det litt kluss. Jeg er veldig glad for å være med i episode 144. Ja, det er vel det det har blitt. Ja, ikke sant. Hvis vi bare sier alle 140, så kan vi bare klippe inn det som passer. Ja, absolutt. Velkommen til 145. 6. Yes, nei, jeg skal ta en kjapp bolk om fantasy. Det er jo sånn at det er et spill som heter Fantasy Elite-serien, og mange kjenner til det, og de fleste som hører på spiller kanskje ikke det, men det er jo en del som gjør det. Jeg vet ikke hvordan det går med mitt lag, for jeg har enda Veton Berisha som kaptein, så jeg tviler på at han henter meg så mange poeng. Så,
Så ja, for de som har null kjennskap til dette, så da setter man jo opp sitt eget lag med spillere fra Eliteserien og ser hvor mange mål for eksempel de skårer og hvor mange poeng de får på andre ting. Og jeg vil bare si takk til vår fantasy-general Jan Godfrey, som ja, holder i premier og trådene som, som trengs for å administrere og se hvem som vinner såkalte faser og å lede til gitte tidspunkt gjennom sesongen. For de får premier, og premiene de er det Viking som har stilt med. Så det er vi glad for. Så jeg skal ta kjapt da hvem som har vunnet til nå, for vi har vært litt bakpå, og de har faktisk slitt litt med denne her, eller med leverandøren da, av Fantasy, sånn at det har ikke alltid vært helt riktig. Men de som har vunnet skjerf for å ha ledet etter fasene, det er som følger: Philip Hellesund har vunnet et skjerf, ledet etter fase 1. Reidar Østerås ledet etter fase 2. Frode Lura ledet etter fase 3. Og en liten luring her, Markus Morakioli. Han leder etter både fase 4 og 5, så han har fått to skjerf da. Så det kan jo komme godt med. Så det er de som leder underveis. Og så er det også sånn at dette spillet kan man bli med sånn midt i sesongen og spille bare en såkalt fase da. Og for eksempel vinne det som nå neste fase blir fase 7. Men de som har vunnet fase 3, og det er litt mange navn, sorry, men det er Østen Hatteskog Osmundsen. Bra jobba. Fase 4, det var nevnte Markus Morakioli og Jonas Reines, som begge vant. Og her vinner man da billetter til vikingkamper hvis man vinner de fasene. Og så er jo noe av grunnen, når det bare holder seg fast, til at jeg må ta dette opp i podden også, er fordi at den som har vunnet fase 5, han heter Morten. Og vi vet ikke hva mer han heter. Han har et lag som Jensen. Ja, det har du det. Det kan jo være det. Selvfølgelig er det Morten Jensen. Ellers hadde du oppgitt navn. Ja, men ok. Kan du sjekke om han har mye wingbacker? Ja, mye wingbacker på laget. Laget hans heter Skåra BK. Hvis det har noe med skåringer, så har det ikke Morten Jensen som har satt. Nei, for ja, det er det tydelig tynt. Så du kan avkrefte det litt? Nei, ja, jeg tror ikke det er Morten Jensen. Nei. Men det er Betty som spiller under Morten sitt navn. Det er jo litt gøy da. Noe må de gjøre for å kamuflere hvem de er. Men uansett, og Morten har jo vunnet 4 billetter til Vikingkamp, så hvis du som heter Morten og har laget Skåra BK kan gi deg til kjenne, så er det veldig bra. Skal du få disse billettene. Og hvis du er Morten Jensen, så kan du jo fortsatt gi deg til kjenne, men det kan jo være at det er tilstrekkelig med de 12 gratisbillettene du får til hver kamp til å dele ut til venner og familie. Fantastisk hvis det er Morten Jensen. Ja, det hadde jeg likt. Det er bra. Disse premiene er jo da delt ut egentlig av Vikingfotballklubb, ikke av Vikingpodden, som administrerer på en måte dette da, for de. Ja, de ville ikke lage en konkurrerende liga, så det satte vi pris på, så da gikk vi sammen om det. Så da har jeg fått nevnt en masse navn, og ja, bra jobba. Kan jeg også si at Camilla Herrem var nummer 2, oi, var veldig nære. Så vi er jo litt stas når de som er litt kjente da spiller her. Så håndballspilleren Camilla Herrem, hun spiller Fantasy Elite-serien og er med i Vikingpodden-ligaen. Så bare stå på, så vinner du nok en. Camilla Herrem, det var hun som skrev Tore Tang, det var det ikke det? Stemmer. Det er fantastisk. Ja, det er fin sang. Camilla Herrem, altså. Det er imponerende. Ja, det er sterkt. Den, altså, folk kan jo gå tilbake og høre den delen om igjen hvis de ikke hang med på hele. Det kan jeg anbefale. Åh, det er kjedelig da. Nå må jeg gå inn, nå skal jeg jo si noe veldig viktig, men nå må jeg jo gå inn etter vi har spilt denne episoden og se om jeg mistet lyttere i det jeg begynte å snakke om fantasy. Hvis ikke du mistet lyttere der, så kommer du aldri til å miste lyttere. Jeg er veldig glad i våre trofaste lyttere som hører alt. Ikke sant, ja. Det er med. Og det jeg skal si nå er at Vikingpodden har et VIPs-nummer som er 765728, og der kan folk gå inn og støtte oss, fordi ja, alt vårt innhold er gratis, og vi har litt utgifter, så det setter vi veldig pris på. Vi har ganske mye mer utgifter enn inntekter, hvis noen lurte på det. Det er jo sånn... Litt sånn som viking i perioder dere driver. Det er sånn når vi har sånne profilerte gjester som Leif Thor Linde, for eksempel, så er det jo klart det går hardt utover det budsjettet. Altså. Jeg gjør ikke dette gratis. Det kan jeg love deg. Altså. Her er det enorme honorarer i sving. Bare den med taxiregningen frem og tilbake fra ja, Kjensvoll. Ja, jeg bar jo taxien kjøre om Oanes, forsikret seg for at dere skulle få liksom, nok utgifter. Da. Så folk må vipse
Bare ta, lån penger, og vips. Lån i banken, vips det her til. Gjør det nå. Si nummer en gang til. Nummer er 765728. Veldig bra. Takk, der spilte du oss. Gode, ja. Leif Tore. Vil du si hvem som vant til det fantasy-greiene en gang til? Eller tenker du at det er greit? Markus Moria Colli, han har vunnet mest. Nei, vi går ikke inn på det. Ja, jeg er tom her da. Hva episode nummer var dette igjen? Ja, det er 141 eller 142, for dessverre har vi kanskje sluppet en episode mens vi spilte inn denne. Ok, ja. Urent hvis det er noen som sitter og slipper episoder mens nei, dere holder på. Du, det blir kanskje 143. Oi, oi, oi. Nei, nei, nå ble det helt, det går helt i sånn. Nei, nå mister du lytter igjen. Ja. Du må, det liksom, nå må man avslutte, ja. Ja. Men du, kan jeg spørre dere om noe? Ja. Når dere har sett liksom hvordan Viking har, altså hvordan, en merkelig sesong dette her. Vi var jo verdens beste lag i, hvor lenge? Mai, 16 mai. 16 mai, ja. Sant? Og vi hadde vel en målforskjell på, som var helt i verdenstoppen, sant? Og så bratt ned, og så flater det ut nå, sant? Det vil vi si at det er helt umulig å bli kloke på dette mannskapet, og liksom der som klubben er nå. Fordi at, altså hva skjer herifra inn? Dere har jo, dette må dere ha tenkt på. Når du sier inn, så tenker du sesongen. Sesongen. Ja. Det er et veldig godt spørsmål. For min del så hadde jeg jo et lite håp om at det kunne fortsatt bli fjerdeplass. Hvis Rosenborg snubler litt og Vålerenga snubler litt, så er det bare, altså hadde Vålerenga tapt i dag og Viking vunnet, var det 2 poeng forskjell. Nå er det jo mye lenger opp, og ja, så det er liksom, det er et veldig godt spørsmål. Jeg har ikke noe godt svar annet enn at vi må se at noe skjer. Jeg kan svare på noen andre ting, tror jeg da, enn det du spør om. Kan du for eksempel si... Ja, veldig bra takk. Ja. Veldig fin taktikk. Ja, ja. Jeg kan jo si at jeg hater mellomsesonger. Altså, jeg hater det. Nå har jo på en måte Viking vært litt velsignet med å ikke ha det de siste årene, fordi at vi har rykket ned. Det kan man jo ikke si en mellomsesong. Eller ikke en mellomsesong. Nei. Og rykket opp, og at Køppgull har gjort det bra i Elitserien, og så videre. Men dette ser jo ut som det kan bli en mellomsesong. Fryktelig kjedelig. Og noe som egentlig bare plutselig skjedde, fordi at vi hadde jo noe å spille for i Elitserien, og så tror jeg i hvert fall at jeg er skyldig av godt i den fella, at vi hadde så mye håp knyttet til Europa. Og så nå er det veldig den der dagen der på følelsen for meg fortsatt. Oi, nå satt vi her, sommeren bare skjedde, Elitserien gikk i dass, og det er veldig dyrekjøpt læring, synes jeg. Morten og Betty tror jeg er riktige folk for vårt lag, men det er mye de ikke har vært igjennom som trenere. Dette med rulleringen og i et tett kampprogram, som du var inne på, Leif Tore, med ja, hvem er vår beste elver? Hvem skal vi spille? Hva gjør vi når vi har masse folk som er like gode? Hva gjør vi når disse som vi skulle bygge lager rundt, et par av de har forsvunnet? Det er veldig, veldig dyrekjøpt, og det er selvfølgelig dumt. Og hadde vi ikke hatt Europa i sommer, så hadde det jo vært en deprimerende høst. Altså det hadde vært deprimerende sommer, for alt kollapser jo da. Og hvis du går inn og ser på den rekke Viking har i Eliteserien der, det er altså så mye rødt at det gjør vondt. Det er jo fryktelig. Og så hvis vi ikke hadde hatt Europa, så kanskje denne fargen hadde vært annerledes da, sant? At den hadde vært grønn. Problemet nå er at vi sitter i sånn... Altså etter det Europa-greiene begynte, nå er vi jo i sånn, det verst mulig utfall av det greiene. Det der Europa-greiene gikk nesten, og så sitter vi og dunker mellom sånn 6. og 9. plass, og vi ender opp med 7100 på stadion i stedet for 14,5, fordi vi er liksom oppe på kjempene. Liksom. Og det er sånn enormt sånn, det er så kjipt. Det er derfor jeg veldig spent på hvordan resten av denne sesongen blir. Fordi at hvis de nå begynner å vinne igjen, og dunke inn et par og sånt, så tror jeg denne optimismen, jeg tror det er mer å hente i denne optimismen og det der publikumsgreiene og sånt, men de er liksom helt avhengige av liksom, å komme seg opp på denne hakket igjen. Ja, for jeg tror nå, etter å ha tenkt litt mens dere har sagt noe lurt, at det er ganske viktig faktisk det som er igjen nå, for hvis vi... Altså, sesongen er slutt, vi spiller uavgjort og taper og ender på 9. og 10. plass, så bygger du ingenting inn mot neste sesong. Men hvis du klarer å skape en rekke, du klarer å begeistre litt med spillet, så får du plutselig litt fornyet håp inn mot neste år, og jeg tror at
Det var jo Felt O hadde disse bannerne, så stod det 5 år å bygge opp, 3 måneder å rive ned. Jeg tror ikke at det rever så langt ned at det ikke er mulig å bygge opp igjen med en god kamprekke nå. Men hvis det fortsetter med den, det poengsnittet som de har hatt de siste kampene, så rives det ned. Det der med at det ble revet ned, det er jo bare rør. Altså, man kan ikke si at man har revet ned noe som helst når vi liksom ligger, altså, en sjetteplass i litt. Du har ikke revet ned noe da. Altså, da er du, det er bare litt sånn, ja, det var litt sånn middels sesong, så man ikke revet ned noe, men denne inngangen og liksom farten du får inn i en ny sesong, du skal gjerne inn noen folk, sant? Vi trenger jo stadig wingbacker som er omtrent like gode som de må ha, et par spisser som er like gode, det, sant? Det fulles på. Et par spisser med, som er kanter, helst venstre kanter. Ja, ikke sant, et par kanter som kan være spisser, og gjerne noen sånne midtstopper som vi stadig spekulerer i om skal opp i midtbaneleddet, for sånn at midtbanespilleren kan spille wingback, eller sånn, for 100 muligheter.